Yes, folkens, da har vi omsider blitt ferdig med analysen av siste NGTL-løpet. Håper lyden er bra, det virker sånn i hvert fall på systemet mitt. Tok litt ekstra tid, det skyldes jo tekniske problemer, det er ofte det man skylder på når man ikke har tid eller gidder eller orker. Neida, det var ikke det. Jeg har hatt mye å gjøre, og så prioriterte jeg å være med på Rory Alexander sitt 7-timersløp på Spa. Jeg og Sindre var med der, fant fort ut at 7 timer er jævlig lenge. Det var rett og slett umulig. Vi skulle kjøre 50 runder, og etter runde 15 på Spa, 14 eller 15, begynte jeg å bli svimmel, rett og slett. Så jeg måtte mye opp og reise meg, og havna på siste plass. Eller å si det var mange som quitta, rage quitta, eller race quitta. Så jeg havna på 10. plass. Sindre vant jo. Fantastisk bra jobba av Sindre. Fikk masse skryt av Iris, eller Rory Alexander. Så, men det er jo favorittbanen til Sindre, og 7 timer for han, den unge jyplingen der, det er ingenting. Det er 7 timer for en gammel hev som meg, det er et årsverk, det. Vi skal straks sette over til banen. Før det så er jo systemet akkurat det samme som alltid, men jeg skal jo forklare for dere eventuelt nye seere. Vi er jo en hev med sjåfører i NGTL, så derfor må vi fordele oss etter kvalikkjøring på 3 forskjellige finaler, C, B og A. Og alt avhengig av hvor fort du kjører kvaliken, hvilken finale du starter på. 41 sjåfører i dag. Det betyr at det var 13 i løp C, hvor 3 går videre. Så var det 14 i løp B, hvor 3 går videre, da til A. Og 14 stykker der. Noen, jeg husker ikke hvem nå, men noen er de som leder tabellen. 4 sjåfører tror jeg de slapp å kjøre kvalik, sånn at de fortsatt de kommer rett inn i A. Det er vel, nei, det er ikke alt som skal sies. Løp C er på 15 minutter. Det er ikke noe slitasje av dekk eller bensinforbruk, så der er det bare å peise på. Det er rolling start på løp C, noe som gjør at første sving, det er mye som skjer. Det er mye som skjer generelt her, bortsett fra i A-løpet, A-finalen, der er det ganske, ganske greit. Jeg deler ut straffer, ettersom jeg er sjef for denne kanalen her, og det er min anal Yse, så deler jeg ut straffer på det som jeg mener er straffer. Se alt her på en 90% humor, men bak enhver spøk så ligger det alltid litt sannhet. Husk på det. Løp B, det er på 20 minutter. Der er det dekkslitasje og fuelforbruk. Fuelen er ikke noe issue på B-finalen. Dekkslitasjen derimot, det kjøres vel på B, så tipper jeg, ja, det finner vi ut da. Jeg tipper at det er rundt 14 eller 15 runder. Og de fleste går jo da på Racing Soft, men de er borte. Hvis du ikke passer veldig godt på dem, så er de borte etter 10-11 runder. Så da skal vi se mye rart som skjer de siste rundene, hvor folk kjører på, ja, så å si felgen på de Racing Soft-dekka. Det er light damage, det vil si at får du skade på bilen, så den reparerer seg selv etter 30 sekunder i B-finalen. I A-finalen, hvor toppsplitten kjører, de aller beste, der er det samme med dekk og fuel, men der kjører de i 40 minutter. Det betyr at stort sett så kommer det til å bli et stopp, altså de kjører da 27-28 runder, hvor halvparten, hvor de går på et stopp og fyller bensin og bytter dekk. De beste gutta sier at de skal kjøre soft, altså bytte dekk en gang og fortsatt kjøre soft, men jeg kan fortelle her at det er noen som prøver seg på andre strategier. Det finner vi ut av. Damagen på A-finalen,
Den er på hard, og det gjør at du er nødt til å gå i depotet hvis du får en skade. Hvis du får en alvorlig skade, riktignok. Vi kommer til å se folk som har skade på framskjermen, f.eks., men fortsetter å velger å kjøre videre. Får du nok skade, så er det bedre å gå i depotet. Depotet tar tid, og det er ikke lurt å ha skade. Vi setter over til C-finalen. Og i dag så har vi også to forskjellige premier som vi deler ut i hver finale. Det er Driver of the Finale, altså Driver of the C-finale, Driver of the B og Driver of the A-finale. Og så har vi The Unlucky Driver of C-finale, B-finale, A-finale. Så vi plukker altså to stykker i hver finale. Den som er mest uheldig, eller gjør de største feila, og den som har gjort det best. Siste premien i dag, som premien, det er jo ikke noen premien, det er klapp på skulderen, ikke sant? Det er det dere får her. Det er det som er viktigere i livet, ikke sant? Klapp på skulderen, ikke bli grådige nå. Den viktigste premien er Driver of the Day, som også skal kåres. Og alt dette er sendt til en jury på 215 mann, som befinner seg på 215 forskjellige lokasjoner i hele verden. Så dette er veldig fair gjort. Dette er blitt A bullshit. A bullshit. A bullshit. A bullshit. Vi setter over til banen, vi. Etter kvalikkjøringa for C-finalen så er det følgende pole position. Det er godeste Refsti som har den. Han starter på førsteplass altså. På andreplass starter Eriksen. På tredjeplass har vi godeste Hjelmfoss. Hjelmen, som jeg kaller han heretter. Fjerdeplass, det er Måløyen, som ja, det er bare tilfeldig at den kom så nærme, men Måløyen har jo da Onlyfans-logo. Det er fantastisk. Satser vel på at ja, de andre sjåførene blir litt forvirra av det. Fjerdeplass, det er altså Måløyen. Femteplass, det er Berg med Jack Daniels-logo. Vi har J. Arne OM med, ja, tre forskjellige farger på bilen sin. Har ikke brukt altfor lang tid på den bilen der, men like fullt, bilen går like fort som alle andre. Sjuendeplassen, det er Durskil, og også litt Norge-inspirert på den. Åttendeplass, det var Rune Johansen. Vi må se på Rune Johansen litt bedre her. Skal vi se, da må vi vel gjøre sånn. Ja, vi ser jo ikke så altfor mye, men Rune Johansen stiller jo i gullbilen sin. James Bond, gullbil. Skyfall står det på baksiden der. Meget kul bil, Rune. Så håper det går bra i løpet. Etter Rune så har vi Kim Raa, som stiller i en blå og oransje bil med NGTL-logoer og greier. Veldig bra. Tiendeplass, det er Fagermo. Han ser vi ikke, så da må vi gjøre akkurat det samme på Fagermoen. Vi ser den der, en grønn og litt gul bil med NGTL-logo. Solvin, en helt svart bil. Den så vi, skal vi se, skal vi prøve en gang til. Der, nei, vi så ikke. Der ser vi Solvin bedre. Med absolutt vodka på panseret. Håper han ikke drikker mens han kjører. Tolvteplassen, det var Black Henry med Dynavolt. Logoinspirert. Og sisteplassen, det ser vi heller ikke. Det er ikke så lett, dette her. Det er Forklift Certified, godeste Colt. Rolling start, det betyr at første svingen, som vi ser, ja, vi ser den nesten ikke, men etter oppoverbakken der borte, blir full kaos. Og vi setter i gang løpet, vi. Vi følger Robert Berg fra starten her i sin Jack Daniels Porsche. For det skjer ting allerede i første sving. Det er Hansen, Måløy og Dr. Solvin som er involvert, mener jeg husker. Vi ser her, det er i hvert fall Eriksen det går litt utover. Hvis vi følger med på Eriksen, som er røde bilen foran der. Kommer seg ut i sanda, og da lager han litt vanskeligheter for folk her. Det er i og for seg kun Eriksen det går utover her. Så Eriksen starta jo på andre, og er nå langt, langt bak. Kjedelig for Eriksen. Vi ser svingen igjen fra Måløyen sitt perspektiv. Han kommer seg jo veldig godt ut av det. Han får en liten dytt her, men klarer seg fint.
og er faktisk oppe på andreplass etter én sving. Vi skal også følge Dr. Solvin i den første svingen, som vi vet hva som skjer framover her. Solvin er den som har hatt mest uflaks i denne svingen, for han får seg en bitte liten dytt der og kommer seg ut i sandfjella. Ikke noe, det var racing incident, jeg stiller ikke ut noe straff der. Men Solvin, som var på 11. vel, ligger nå bak, men dette er et langt løp igjen. Vi følger Rune Johansen i denne rett etter første svingen. Adushil og J. Arno krangler litt, så Rune Johansen benytter seg å ta innersvingen på J. Arno. Adushil gir på litt for tidlig der og kommer seg ut på gresset. Og Johansen lar seg ikke be to ganger der heller, og går forbi han også. Johansen opp på femteplass. Bra kjørt, Rune. Nå følger vi godeste Kot nede på tolvteplassen. Han, ja, hva skal vi si, han bremser seint, kjører en dive på Fagermo her. Vil den stå seg? Ja da. Men se her, folkens. Dette er NGTL. Kot skjønner at den ikke var innafor, og velger å gi tilbake plassen til Fagermo. Meget bra fair play av godeste Kot. Og godt kjørt. Da går vi opp til fronten. Vi følger Berg. Han har Hjelmfoss og Måløy foran seg. De to gutta sliter litt med svingen. Det gjør ikke Berg. Og se på hvor mye bedre utgang han får. Han stikker forbi både Hjelmfoss og Måløy og tar to overtakes på Langsletta. Bra kjørt, Berg. Veldig bra kjørt. J. Arno fikk også en god slipp på Rune Johansen ut på denne Langsletta. Og Rune velger ikke å gå defensivt, så J. Arno går på innsida. Og var borte i Hjelmfoss der, men det holder seg. Litt knuffing der. Var ja da, nei, dette er racing, så ingenting å si på det der. J. Arno henter faktisk to plasser der, både Måløy og Rune Johansen. Men så er han ute på gresset. Men det går bra. Vi følger Måløyen. Han ligger bak Rune, han. John Arne har akkurat tatt den. Der, ja, Måløyen, den er du er innafor der. Greit. Så du skal få den. Men her se, kommer det vel en til på John Arno her. Følger han bortover. Ja, bra slipp på Rune her nå. Rune er litt usikker på hvor han skal gjøre av seg. Skal han gå defensivt? John Arno gir på tidligere. Og gir Rune en liten dytt der også. Jeg skal ikke dele ut noe på det der. Det er grei kjøring. Den står seg. Vi følger fortsatt Måløyen, som har Rune rett bak seg. Og hvis vi ser nå her på Måløyen, så kommer han seg for langt over. Og får da dette berømte taxiskiltet. 0,5 sekunder. Og vet jo at Rune kommer til å stikke fra. Nå er det en hel runde faktisk før han må serve disse 0,5, så vi får se hvordan det går. Rune jager jo Måløyen, for at han vet jo at han kom forbi. Her skulle Rune tenkt litt. Jeg må vente isteden. Så han gjorde nesten det. Han skulle ha venta litt mer, bare ligge bak på Måløyen. Og gå for langt ut her, Rune. Så det er et stykke opp nå til Måløyen. Det er bare 0,5. Vi ser om Rune, han hadde jo glatte dekk der også. Der er Måløyen serva den penaltyen sin. Det er derfor Rune tar den igjen. Men Måløyen går defensivt. Dette skal da ikke gå, Rune. Og det stemmer. Rune tar ikke over plassen til Måløy. I hvert fall ikke ennå. Vi er på langstrekka og ser på Dr. Solvin. Han har en god slipp på Fagermo. Her bør du gå defensivt, Fagermo. Det gjør du ikke, noe som gjør at Solvin lett tar over den plassen der.
Burde kjørt defensivt, Fagmo. Så vi tok plassen ned. Fagmo henger seg på Solvin, og Solvin er litt sent ute der i svingen. Hva gjør Fagmo? Han skal vel ikke dive her? Jo, det skal han. Den, ja. Ja, der ser du hva som skjedde, Fagmo. Der fikk du egentlig straffa di rett og slett selv ved å miste en plass til Black Henry. Så den diven var vel, var, du får ikke noe ekstra straff av meg. Straffen var at du mistet en plass, godeste Fagmo. Vi nærmer oss Langsletta og følger fortsatt Fagmo. Han får en mye bedre utgang enn Black Henry. Og vi skal se på dem. Blir det noe defending av Black Henry? Nei, det gjør ikke det. Og Fagmo går dit. Black Henry tar den faktisk på yttersida. Her har jeg lyst til å gå tilbake og forklare et lite triks, eller litt, ikke det at jeg skal lære det opp, det er ikke det, men jeg skal forklare litt på den her Fagmo, og til Black Henry for den saks skyld. Bak bilene til disse to gutta som er på vei inn i da den første svingen, Fagmo til venstre i grønn og Black Henry til høyre i den blåe. Det som jeg vil anbefale her, det er faktisk en anbefaling til begge to. Ta opp plassen i midten her. Fagmo, legg deg lenger ut til Black Henry, for da får du en større svingradius nede i svingen der, og kan holde større fart. Ettersom han ikke gjør det, Black Henry, så legger du deg inntil han. Og du legger deg da midt i veien her, sånn at Fagmo da, hvis du hadde gjort det først, så hadde ikke Fagmo kunnet ha lagt seg over. Han kommer ikke til å gjøre det heller. Så her er det begge to som egentlig skulle ha gjort noe annerledes. Hvis du da ligger her, så følger du midt i veien bortover her. Ikke lar fanen på siden av deg nå, venstre sida. Men cirka her, så går du ut. Og så kaster du deg, den bilen er jo ikke der, så kaster du deg inn i svingen, ikke sant? Når du, ettersom du da gjør det, så når du da går ut fra midtrabatten her, sånn cirka, var det ikke her omtrent da? Går litt opp. Når du går ut der, så klarer ikke han å følge etter deg samtidig, for han vet ikke når du går ut. Der kommer han til å merke cirka at du har gått ut på siden der, men da kan ikke han begynne å kaste seg over. Da må han holde den linjen her, og han er nødt til å bremse tidligere, for han får ikke den samme rotasjonen i svingen her. Og du ville tatt en overtake på han da, på grunn av at du har mye større fart ut. Han ville kommet sånn inn i svingen, og du hadde kommet sånn inn i svingen, og kunne gitt på allerede der, og du hadde tatt den på strekka her. Liten forklaring, sorry, jeg er ikke noe verdensmester, ja, så det er langt derifra, men akkurat den her der er en slags defending posisjon. Det er lov å skrape litt lakk og sånt på bilen, men den mellomrommet her, det er ikke noe vits i. Der er det begge to som skal prøve å kapre, rett og slett, dette rommet i midten her. Vi følger fortsatt Fagmo og Black Henry. De hadde masse gode fighter, den. Her er det Fagmo som velger å ta en overtake på innersiden her. Og den står seg, den. Her tenker jeg kanskje Fagmo kunne ha tatt. Han prøvde en undercut der. Og hvis vi går litt tilbake og ser på da Black Henry på den undercutten, for han går helt ut, henter seg god sving. Men han kjører inn i Fagmo. Her ser vi Black Henry igjen. Han har jo en god undercut mulighet her. Og vi ser han fulle. Her kan han begynne å rette opp svingen sin. For da hadde han tatt Fagmo på rett fram og ut på siden. Men hvis vi ser på rattutslaget han, så har han en helt høyere rattutslag. Og han fortsetter faktisk med høyere rattutslag helt til han treffer Fagmo. Det gjør han der. Fortsatt høyere rattutslag. Det hadde vært mye bedre her, Black Henry, hvis du hadde rettet opp rattet tidligere og bare kjørt rett fram her, altså. Da hadde du tatt Fagmo på venstre siden. Vi er i
James Bond-bilen til Rune, og han drar på seg en penalty her. Han ser jo Måløy foran seg og skal ta igjen han. Kommer opp på kurven der og får da litt sleng og er utenfor den blå linja. Det betyr penalty på Rune Johansen. Så går vi inn i bilen til Adushil, eller bak bilen. Han får en mye bedre utgang enn Kim Rå. Og blir en overtake her. Kim Rå har jo slippen på Rune her, så det kan hende at han ikke gjør det. Det blir en overtake. Vi får se hva som skjer. Kim Rå hadde litt problemer ut av svingen der, og der må han faktisk huske på å se til venstre, for der lå jo Adushil. Så der plukker Adushil opp en plass. Helt fremst ligger Refsti og koser seg. Han har et god stykke bakover. Der ser jo nesten ikke bilen en gang. Vi går ned til andreplassen Berg. Men her ligger det ganske så jevnt. Hjelmefoss og Arno. Vi følger Arno litt fremover her. Hjelmefoss er ute på gresset, og da benytter Arno seg sjansen på det. Og tar den plassen. Hjelmefoss er på siden. Og det blir et drag race opp til sving 1. Måløy ligger et godt stykke bak her, er ikke i slipstream. Hva skjer her? Arno bremser litt tidligere. Prøver på en undercut. Klarer han det? Nei, gjør ikke det der altså. Og plassene står seg i Hjelmfoss på tredje. Arno vet jo at det er første, andre og tredjeplassen som går videre. Og kjemper hardt nå om å ta plassen til Hjelmfoss. Vi følger Rune Johansen som jager Adushil. Kommer bedre ut av den svingen der og ligger side by side. Adushil har innersving, det betyr at han er litt foran. Rune velger da å være litt passiv her. Her hadde jeg diva, ikke diva, men gått på innersiden av Rune. Det gjør ikke du. I stedet så ligger du i dårlig vind på bilen bak deg, dirty air. Og du går ut i sanda. Kim Rå kjører forbi deg. Litt mer aggressivt der, Rune, hadde jeg vært i hvert fall. Se på den en gang til. Du er... Der kommer du på sletta. Der kommer du da. Her har du mer enn... Du kan bremse senere og gå på innersida av Adushil der. Fortsatt Refsti som leder godt. Han ser jo ikke en bil bak seg faktisk. Vi går ned til Berg som andreplassen. Nå har det ingen betydning hvor... Du havner enn bare det er første, andre og tredje, for det er de som går videre. Berg har stukket litt fra Hjelmfoss her. Men Hjelmfoss, han blir jaget av Arno. Og dette er final lap. Det betyr at Arno vet nå at han må gjøre det før han kommer i mål for å klare den tredjeplassen. Hjelmfoss vet jo dette nå. Og er kanskje Hjelmfoss litt nervøs. Vi følger disse to. To svinger igjen. Arno, klarer du dette? Hjelmfoss, langt ute der. Så er spørsmålet her. Nei, Arno, den er ikke bra nok. Refsti har gått i mål som førstemann. Robert Berg som andremann. Hjelmfoss tar den tredjeplassen og går videre. Arno må nøye seg med fjerde. Måløy går inn på femteplass. Adushil kommer rett bak der. Kim Rå, sjuendeplass. Rune Johansen var rett bak Kim Rå. Dr. Solvin, niendeplass. Og Fagemo kommer ut på slangsletta her. Hadde ikke helt dagen i dag, godeste Fagemo. Jeg fikk en ditt her av Eriksen. Fagemo 10., Eriksen 11., Black Henry 12. Og Kot på en 13. plass. Vi følger Måløyen på final lappen. Han har jo både Jarno og Hjelmfoss som krangler foran seg. Håper jo på at han skal ta de. Så han gir jo absolutt alt, og det er ofte litt for mye. Og får da
den berømte snurren, og klarer han å holde Adushil unna. Vi ser bakover, der kommer Adushil fort. Holder dette Adushil? Holder det? Nei, det gjør ikke det, Adushil. Måløyen går inn på femteplass. Det var C-finalen, og mye bra kjøring. Artig å følge dere. Noe litt uflaks, noe litt, må trene litt mer på. Men for å kåre C-finalens driver of the day, C-finalen, driver of the C-final, så gjøres det rett og slett ved ganske enkelt og greit hvor mange plasser du har gainet, hvor bra du har gjort det i forhold til hvor du startet inn. Og i dag så blir det Berg, C-finalens man of the match. Han gainet 3 plasser. Det er ingen andre som klarte. Vi har også dagens, eller C-finalens mest uheldige person. Og det er en plass som det er en person som mistet 9 plasser. Startet på andre plass og havnet på 11., nemlig Eriksen. Uflaks Eriksen. Og Berg, gratulerer snart. B-finale, hvor jeg er med. Og det er jo bare tull. Straks. Da er vi klare for B-finale, og jeg har notert litt rann. Altså, det skjer en del, for å si det sånn. Der er notert, her er notert. Alt dette skal vi gjennom. Og dele ut straffer og alt mulig i B-finale også. 14 runder klarer de på B-finalen. Nå er det jo dekk, slitasje og fuel-forbruk, bensinforbruk. Det er ikke viktig, det er dekkslitasjen som er viktig her. Og sparer vi på dekk her, så har du kanskje litt igjen på slutten etter 14 runder. Men de fleste her kommer til å ha blank. Dekk, kjøre på felgen etter 10 runder, så her skjer det mye på slutten. Vi har med oss 3 stykker som har kjørt seg opp fra C. Det er Refsti, det er Berg og det er Jernfoss. De 3 kom på første, andre, tredje, ikke respektivt, men i hvert fall første, andre, tredje i C-finalen. Og nå skal de være med i B. Og vi skal gå over på gridden, hvordan den ser ut etter kvalikken heter det. Så vi setter over til presentasjon av gridden. Etter kvalik så er det godeste Nørve som har kapret pole position. Det er godt kjørt av Nørve. Og på andre plass så har vi gule bilen til Sletten. Tredjeplassen, det er Sandåker. Ikke Sandfield, må ikke forveksles med Sandfield. To forskjellige personer, selv om de er i en eller annen form for familie. Selv om de ikke vet, de kjenner hverandre ikke, så det er mange Sandåkere tydeligvis nedover der. Tredjeplassen på Sandåker. Fjerdeplassen, det er godeste meg selv, med simracing.no, logoer på SIA og Firenze. Og, ja, må skryte av det, vet du. Dette vet dere, Martins og ikke minst da simracing.no. Gå inn der og sjekk alt det fine de har, og finner du noe kult, så ringer du gutta, og så sier at du er medlem av NGTL, så får du gode priser på det. Fjerdeplass på meg. Femteplassen, det er Vikdal. Kul, gul og svart Porsche der. Sjetteplassen, der har vi Refsti. Han kjørte seg opp til sjetteplass i kvaliken, og kom seg videre fra C, så det er meget sterkt av Refsti. 7. plass, unnskyld, der har vi Berg, også med eget start, kjørt seg opp fra C og er nå i toppskiktet på B-løpet, B-finalen. Bra, Robert også. 8. plass, der har vi Trønderen Husabergen med transportbutikken sin logo på siden. Husabergen skal vi se mer til under dette løpet, det skal jeg love dere. 10. plass skal vi komme til. 9. plass, der har vi Spoiler Alert. Kaller han bare Spoiler heretter. Han kjører VR, det gjør vel også Husabergen, mener jeg. Men det er helt sikkert at i hvert fall Spoiler gjør det, og det kommer vi også bort. Vi skal også prate litt om det etter hvert.
Tiendeplass, Torantino. I en gul, norskinspirert bil med bilekstra-logoer, det der. Ellevteplass, det er Ørjan «Jeg lager min egen øl» Eskeland. For øvrig nydelig øl han lager. Jeg må snart få noen nye påfyllede flasker, Eskeland. Tolvte, der har vi Ulsund. I Falken bil. I tilfelle det skjer noen skader, så kan du taue oss ut. 13. plass, det er Hjelmfoss, som også kom fra C og karret seg til 13. plass her. Ikke siste plass også, så kanskje du kommer også lenger. Hjelmfoss, det får vi se. Og vi da går til Hjelmfoss, og så ser vi bakover til... Klarer vi ikke det? Nei, vi klarer ikke det! Der da. Nå ser vi den. Der, grønne bilen til Berget på siste plass. Ikke noe bra kvalik på Berget. Men alt kan forandre seg i dette løpet. Mye kaos her, og vi følger nerve ut fra starten. Vi følger bakfra på bilen til Vikdal, som hadde en bedre utgang enn meg, så han tok plassen min ganske så fort her. Første svingen, alltid litt kaos der. Jeg får en liten dytt. Vikdal tar tak i sletten. Vikdal. Det var jo ikke meningen, jeg er klar over det. Men sånn er det. Vi er også i denne svingen igjen, og vi ser at sletten blir kjørt ut. Berg er vinne hos nå. Sandåker treffer Berg, og Berg går utenfor. Og dette er en urettferdig penalty. Det er for Berg penalty for at Sandåker ikke ser Berg på innersida. Så det er ikke bra. Et sekund penalty, men her blir den også snurra. Ikke noe flaks for Berg her. Vi skal se på den snurren litt, for her skal vi prate om en berykta trønder. For trønderen in question, det er godeste Husavergen. Han ligger bak Berger. Berger har fått et sekund, og så går Husavergen der i en liten dytt. Den er grei. Skal ikke si noe på den, men den der Husavergen, den er ikke grei. Du stopper ikke opp, du fortsetter å kjøre. Og ja, vi kan stoppe videoen. Husabergen, den første var en bare nudge, men den andre der, du slipper ikke gassen i det hele tatt, du bare fortsetter. Jeg dømmer den til at det var feil, og straffa di, det er at, ja, hva skal vi ta? Jo, nå fant jeg det ut. Du får ikke drikke karsk på 2 dager, Husabergen. 2 dager, det er straffa si da. Vi følger Husabergen fortsatt. Han har jo akkurat fått karskstraff, men nå ligger han og jager spoiler. Spoiler er i VR, så spoiler ser ikke så godt på siden her. Og det gjør jo at spoiler går inn der. Og da får Husabergen den slengen der. Spoiler, det er greit at du kjører VR, men man må ha ikke noe oversikt, altså. Den, hva skal vi si, det er jo... Det er helt klart din D-spoiler. Husebergen var jo på siden av deg, hvis ikke så hadde du kommet foran den. Så der, spoiler, du må jo da... Ja, skal vi dømme noe der da? Da har vi tenkt litt på hva som spoiler skal dømmes i. Han ser ikke til venstre her, så han bare går inn der og gir Husebergen denne berømte lille dytten, som gjør at han spinner. Straffen, spoiler, det blir at... Skaff deg VR-briller og et sett til, snu det bak frem, sånn at da ser du både forover og bakover. Fantastisk. Vi ser jo spoilert, snart tar ut Husabergen foran her, og det er Eskeland som tjener på dette. For den snurren der kommer, og Eskeland diver inn, må inn der, og tar 2 plasser på 1 sving. Ikke noe å si på den Eskeland, bortsett fra at du hadde flaks at du ikke traff noen i den diven. Gratulerer med 2 plasser opp. Så er vi inne i bilen til Refsti. Han startet på 6. plass og kjørte seg opp til 3. Refsti er kjapp,
Og her gjør idioten Nybro en kjempefeil, går ut i sanda og mister da en plass. Og Refsti er oppe på andre plass for en opphenting, eller ikke opphenting, men for en kjøring. Meget bra, Refsti, meget bra. Vi er inne i bilen til Spoilert. Han jager Sandåker, Sandåker jager meg. Det er tredjeplassen vi tre spiller om, for å si det sånn. Det er viktig, Nørve og Refsti ligger foran. Spoiler, tar han på innersida der. Roy velger å la det passere. Vi ser litt fram på Roy her, han har veldig bra driv på Spoiler. Og jeg skjønner ikke her, Roy, hvorfor ikke du bare fortsetter der nå, bremser litt senere. Så har du innersida på Spoiler. Vi har kommet oss til runde 6. Spoiler jager meg. Jeg vet jo at jeg må holde på den tredjeplassen. Og det er uttrykk som sier at det er bedre å jage enn å bli jaga. Jeg hater å bli jaga, men jeg legger meg defensivt og går litt ut igjen. Spoiler får ikke nok hva skal vi si, plass der i og for seg til å gå forbi. Han jager meg, Sandåker ligger også rett bak Spoileren, og Eskeland bak der igjen, så her er det jevnt. Alle disse vi ser her kniger om tredjeplassen. Jeg føler at jeg har en grei flyt. Ligger på tredjeplassen, kutter litt mye der, og får den slengen. Spoiler stikker av. Men det er ikke alt som skjer. Vi skal se mer på grunn av idioten Nybro. Vi er straks fremme ved den incidenten hvor jeg spinner. Her er det Vikdal som velger å ikke gå forbi berget. Det kan være at Vikdal skulle ha gjort det. For når jeg spinner, så spinner jeg først ut i sanda, og så kommer jeg inn på banen igjen, og der er jeg ute i sanda, ser dere. Og der treffer Berget meg, og så treffer Vikdal Berget, og så treffer Vikdal meg. Så her taper Vikdal massevis av tid. Berget også litt ram, skade på Vikdal. Foran på skjermen, og både foran og bak selvfølgelig, på berget. For han traff jo meg foran, og ble truffet bak. Så jeg beklager, det er jeg som var idiot her. Jeg får ikke gjort så mye annet, riktig nok, men dere er helt uten feil. Jeg var skylden i feil, det skal jeg innrømme. Jeg får ikke gjort så mye annet enn å kalle meg selv idiot. Sånn er det. Vi skal også se på en annen som gjorde det bra på grunn av denne krasjen. For det er den infamous trønderen Husabergen. Han ligger bak Ulsund. Vikdal og Berget ser vi foran der. Vi vet jo hva som skjer der. Og den bråstoppen til de to gutta der, den gjør jo at Husabergen rett og slett bare kruser fra 10. plass og inn til 6. plass. Så jeg regner med at Husabergen sender meg et takkekort, eller en vips av begge er greit husa. Nei, der, den tjente Husabergen masse på, men det går bra. Men så gjør han, nei da, han klarer seg der også. Eller kommer Ulsund og utfordrer. Nei, det går greit forløpig, går greit forløpig. Og på tredjeplassen jager Spoiler Refsti. Det er ikke så viktig det. Det er verre det at den har Sandåker og Eskeland bak seg. Spoiler vet at her må han kjøre riktig for å klare det. Kommer for sent og gi på for tidlig der. Ut på gresset og får denne berømte taxiskiltet som viser halvt sekund penalty. Og det betyr jo at Sandåker og Eskeland vil gå forbi den. Men det er en hel runde til dette skjer. Spoiler går defensivt. Disse gutta her har kjørt den svingen mange ganger nå og vet hva som skjer. Eskeland tok en undercut. Meget pent kjørte Eskeland der. Tar over plassen. Han lå jo bakerst der faktisk. Eller lå på 5. plass. Og der kommer også Sandåker. Kaster seg inn foran. Og Spoiler sitter og banner hjemme. Ikke nok med at han har mistet 3. plassen sin. Han har også en penalty på 0,5. Vi følger Ulsund på 7. plass. Penaltyen skjer ofte i den svingen her rett før langsletta. Men vi skal se på denne. Der
får Ulsund ikke penalty. Legg merke til det. Vi skal se på et bilde av det. Her ser vi Ulsund, et bilde hvor han befinner seg i da den svingen som vi akkurat så han kjørte ut. Han er jo godt ut på gresset, langt utenfor den blå linjen. Jeg har vel funnet ut at det er den blå linja som teller der. Noen ganger, ikke alltid det heller, det er det som er så rart. Her får ikke Ulsund penalty. Det skulle han ha hatt. Og vi kommer tilbake til andre som får penalty etterpå, som ikke skulle ha hatt det. Der har vi GT7 i et nøtteskall. I bilen til godeste Vikdal. Han er veldig glad i den siste svingen, for han kommer til å ta flere overtakes på langstrekket her. Her er det Ulsund som må ty til, hva heter det? Ty til pers, gå til pers. Nei, kall det hva du vil, gitt. Men i hvert fall, Vikdal er slettemester, det kan vi vel trygt kalle den, og tar plassen til Ulsund der. Åttende plass på Vikdal. Vi er inne i bilen til Hjelmfoss. Hjelmfoss velger å gjøre en tabbe akkurat på samme sted som jeg gjorde det. Hans tabbe er at han gir på for tidlig og kommer ut i grusen og får da en sleng på bilen. Går i barrieren og får skade. Hjelmfoss er jo også en sjåfør som kjører på racing hard. Vi andre kjører på racing soft. Så han, derfor har han mye bedre dekk, men de går saktere og er vanskelig å kontrollere, noe vi også kanskje da så der. Jeg har jo dritet meg ut, så vet at jeg ligger langt, langt bak. Dette er et løp jeg egentlig har tenkt å kjøre på soft hele veien, men jeg ser øynene muligheten å kanskje ta Husabergens raskeste runde, som er på 1.24.7, så jeg går inn i pit. Det er vel den eneste som gjør det, tror jeg, hvis jeg ikke husker feil. For å få helt nye dekk, og ikke fylle noe bensin selvfølgelig, halv tank, for å da prøve å sette fastest lap. Vikdal tilbake til han. Igjen en fantastisk bra sving før langsletta. Og Vikdal, som da er slettemester, tar spoilert lett på den sletta her med den farten han hadde ut. Spoilet er borte og nudger han litt, men ikke nok til at han får noe feil der. Vikdal oppe på sjetteplass. I denne plass ligger Knut Sletten og koser seg i sin knallgule bil. Har Torantino bak seg og går litt langt ut der, og det gjør bilen for sleng. Og han klarer å rette opp bilen igjen, men Torantino ser muligheten og klatrer opp til 10. plass. Mens Sletten mister en plass 11. Eskeland ligger og koser seg på 3. plass, har Sandåker et stykke bak, men så kommer denne berømte svingen her. Eskeland holder seg innenfor de blå linjene, og skal da beholde denne 3. plassen, men han får en penalty på 0.5. Vi så jo han som ikke fikk penalty i sted, nå skal vi gå tilbake og se om Eskeland er over. Bilen vi så i sted, den var jo langt ut på grønne gresset, men se på Eskeland her. Han er på det blå, både på bakdekk og fordekk. Nå har jeg tatt det som er lengst ut, nå er han jo på vei inn igjen, for å si det sånn. Ingen av disse hjula var over på gresset her. Så, ja, nei, dette er dårlig gjort. Dette er 3. plassen. Håper Eskeland klarer å beholde den, så han kommer seg videre. Men når det er en penalty, mens han som var i sted, han lå jo ut på gresset helt ut, med alle 4 hjula på gresset. Når det ikke er penalty, da er det litt kjedelig. Det er det altså. Litt morsomt at jeg går gjennom dette her, så da har vi litt unnskyldninger. For unnskyldning og rassøl, det har vi alle, ikke sant? Så da kan vi bruke i hvert fall denne her, slipper å bruke rassølet. Vi er inne hos Ulsund. Her ligger en gjeng fra Vikdal på 6. plass. Spoiler, Berge og Ulsund. Berge blir jaget her. Ulsund er hardt oppe i ravavånd, hvis det er lov å si. Og der gir Ulsund Berge et lite dytt. Det gjør at Berge må gi spoiler en liten dytt. Og Ulsund går opp på siden på
på Berget og tar over plassen. Det er noe, men Berget tar en undercut, så han får tilbake plassen i og for seg, eller tar tilbake plassen. Moro kjørt, moro kjørt. Så er vi på sjetteplassen, hvor Vikdal innehar den akkurat nå. Vi har jo da Sandåke, Husabergen og Eskeland foran. Men nå kommer jo den lange strekka, og vi vet jo hva Vikdal er i stand til der. Var ikke knallbra inngang der, men like fullt. Vikdal har veldig god slipp på Eskeland. Vi får se om den slippen holder helt fram. Eskeland velger å gå litt passivt, men Eskeland går ikke nok passivt, for det er rom på innersida. Og den benytter Vikdal seg av, og bremser cirka likt begge to. Eskeland skjønner at her må han holde igjen, og Vikdal opp på femteplass. Vi har forflyttet oss til stillbilder av førsteplassen forløpig, Nørve. Vi skal se litt på dekk. Nørve har jo nå, vi er på lap 12, og det kjøres 14 runder, så Nørve sitt høyre fordekk er jo helt borte, helt utslitt. Refsti sitt, bitte litt hvitt igjen, ikke mye. Sandåker, samme, ikke mye her. Husabergen, litt mer faktisk der, så Husabergen kan nok ha en liten fordel på Sandåker her, vi får se. Vikdal, enda mer. Så Vikdal har en stor fordel her. Eskeland, nesten oppbrukt. Berge, dessverre helt ferdig dekk, ligger på 7. plass. Og vet vel allerede nå at det er to runder igjen, og med sånne dekk så kommer han seg nok ikke opp på tredje, hvis ikke noe spesielt skjer. Ulsund, samme dekkene, helt ferdige. Torantino, han kjører jo på medium. Det er litt spesielt, han har valgt medium dekk. Det er ikke lønnsomt, Torantino. Så det finner du også ut av med løpet her, for å si det sånn. Du er på 9. plass, og det går tregere med disse medium dekka. Spoilert, helt ferdige dekk. Knut Sletten, helt ferdige dekk. Berg, han kjører også på medium, men ligger jo på 12. plass. Og ja, det hjelper ikke det. Hjelmfoss kjører hard. Det er i hvert fall ikke lønnsomt, Hjelmfoss. Det er ikke, det er ikke en sjans for at det er lønnsomt på den 14-runders sprinten her. Jeg har fantastiske bra, jeg har spart, nei da, jeg har ikke det, jeg har vært inne i pit for å prøve å jage Husabergen sin fastest lap. Så jeg ligger jo helt bakerst og prøver å jage den, jeg har to runder på meg, jeg har ikke klart det enda. Husabergen har sikkert en liten kjensla, en sånn trønderkjensla, på at han har bedre dekk enn Sandåker, så han jager jo Sandåker veldig. Sandåker prøver å forsvare denne tredjeplassen sin, for det er jo den siste av de som går videre, men se, dekka tar jo ikke tak, og Husabergen får en mye bedre sving, og går inn der. Husabergen gir til og med akkurat der litt plass, men det trenger du ikke, for Sandåker hadde ikke en sjanse der. Vikdal, vi går bare to bakover, han har jo også bedre dekk enn Sandåker, og det får vi vel se allerede i svingen her. Slegger litt av Vikdal. Sandåker ut der. Vi følger Sandåker nå. For nå har Sandåker mistet to plasser på dette her. Og nå ligger han i Dirty Wind. Og kommer on der, der, der. Sandåker lå på tredjeplass. Vi kjørte forbi av Husabergen. Og Vikdal spinner og ligger nå, når han er opp igjen i fart, på 11. Tredje til 11. plass på under et minutt. Sandåker, du skulle vært i pit, men å være etterpåklok, det er lett. Det man må være, det er etterpåklok i forkant. Vikdal og Husabergen stakk jo forbi Sandåker. Nå er Vikdal sin jobb og ta inn Husabergen, ta plassen hans, og få den siste av de tre plassene som går videre. Nørve og Refsti ligger et godt stykke foran, så de er vel ganske så safe. Vikdal jager og jager og klarer, og det som alltid skjer når man jager. Var på 4. plass, vi kjører forbi Eskeland, Berget,
Og jeg tror Jagge Ulsund kommer her også, i full fart. Ja, det til sjuende. Synd Vikdal, for du har kjørt et fantastisk løp, men sånn er det når vi prøver å gi på for mye. Vi følger meg på aller siste plass. Jeg har fortsatt ikke klart å slå denne fastest-lappen til Husabergen. Så dette er et elendig løp. Nå prøver jeg å ikke få siste plass, og det klarer jeg faktisk der. Eller, vi får se da. Vi får se. Torantino, som kjører på medium, har jo selvfølgelig da bedre dekk enn Vikdal foran, som har helt slitte dekk. Og det vil vise seg at ja, det er ikke lurt. Det er ikke lurt med mediumdekk, men for du kommer deg ikke videre. Det er det. Men Vikdal har for dårlig dekk, så Torantino klemmer seg i en plass forbi. Jeg er helt fremme i feltet. Nørve, som dere ser, der er det 20 minutter gått. Det betyr at final lappen, vi er inne på den, og det betyr at Nørve går rett og slett i mål som vinner av løpet. Andreplass Refsti, Husabergen, kjørte meget bra, men har fått alkoholstraff. Så ja, Eskeland etter der, Berget på femteplass, Ulsund sjetteplass, Torantino sjuendeplass, Vikdal åttendeplass, Spoilert og Knut Sletten rett etter hverandre, 9. og 10. Sandåker, 11. plass, Berg kommer på langstrekka med Jack Danielsen sin, klemmer inn den berømte 12. plassen. Så har vi Idiot of the Day, Nybro. Jeg klarte ikke det i dag, gjorde en kjempetabbe, og that's life. Det er ikke verre enn det. Inn på 13. plass, og spinner litt der. Det klarte jeg. Jeg klarte å gjøre en fin pirøt. Og Hjelmfoss, som da, ja, nå ble Hjelmfoss borte, men vi kutter der. Hjelmfoss da inn på 14. plass. Da er B-finalen ferdig. Det var jo da spennende. Masse rart som skjedde. Det var ikke noe tvil om det. Det var to stykker som kjørte på medium. En kjørte på hard, og resten kjørte på soft. Medium og hard lønte seg ikke det hele tatt. Og det var soft som lønte seg. Selv om jeg for eksempel, som kom langt bak, hadde soft. Med tanke på de to som skal deles ut, så kan vi ta Driver of the Day i B-finalen først. Og det er ingen tvil om hvem det er. Det er Berget, som starta på 14. plass og kjørte seg opp til 5. plass. Det er fantastisk kjøring av Berget. Gratulerer. Meget bra. Den som har mistet mest plasser, og som da egentlig burde vært unluckiest driver of the day, det er eller, det er ikke det. Det er meg. 9 plasser tappte jeg. Startet på 4. og kom på 13. Men jeg kaller meg heller selv idiot of the day. At jeg gjorde en tabba der. Det var, så jeg er idiot of the day. Unlucky of the day, det er derimot delt mellom to andre som hadde uflaks og ble dyttet litt på og slike ting. De mistet 8 plasser. Det var Sletten fra 2. plass til 10. plass og Sandåker fra 3. plass til 11. plass. Det er unlucky, dere to. Selv om jeg mistet flere plasser, så er jeg idiot of the day. Jeg tar den på min kappe. Husabergen, fastest lap. Det kan du ikke... Husk, kanskje jeg har drekket karsk. Får ikke lov til å feire med karsk, for du har fått straff på 2 dager og ikke drekket, på grunn av denne dyttingen du gjorde på... Jeg var Sletten, var ikke det? Ja. Snart A-finale. Kjør! Da er det det vi har ventet på i hele dag, nemlig A-finalen. Blir nok 27-28 runder, og denne blir nok litt kortere enn B- og C-finalen, for det skjer ikke så mye her. Det skjer
Jeg tror ikke jeg skal dele ut noen straffer, for eksempel. Men det er litt overtakes og litt overraskelser som dukker opp. Det er det. Så jeg tror vi rett og slett bare setter over til presentasjonen av griden. Og etter kvaliken så var det godeste Thomas Plogen Valbekk som fikk pole position i sin Racing Lab-bil. Han starter da på pole position. På andreplass så er det godeste Kenneth Sandåker i sin slangemønstrede oransje Motul og NGTL-bil. Pen bil der også. Tredjeplassen, ny Racing Lab-bil, Østrengen, som innehar tredje. Fjerdeplassen, Fredrik Luffe, heretter kalt Luffe, med Lucky Strike-bilen sin. Femteplassen, Erling Postmann Eidsæter i Racing Lab. Sjette, Roar Hauge, Årdal Maskinering. Roar Hauge, for dere som ikke vet det, er jo inneværende norgesmester. Så at han starter på sjette, litt ja, hva er ikke dagen hans? Vi får se. Sjuende, Sindre Strand, jyplingen fra Bergen i Racing Lab. Åttendeplass, der har vi Brede ACDC Solberg, som kjører i en rød Tag Heuer Porsche. Niendeplass, Ståle Gjeving Jensen i en rød og svart pen bil. Tiendeplassen, det er No Man's Island med sin Lynn McQueen-logo, er det ikke det? Ja. Tiendeplass der på No Man. Ellevte, Refsti, som har kjørt seg fra C til B til A. Og kvalifisert seg til 11.-plass på startgriden i A. 12.-plassen, det er Eirik Andersen i Adidas Porschen sin. 13.-plassen, Husabergen, Trønderen, transportbutikken.no. Og sisteplassen, da må vi gjøre sånn, det er Nørve, som også kom fra da B-finalen. Så B-finalegutta har en jobb å gjøre her i feltet. Vi setter over til starten. Fem lys når de slokker, starter jævelskapet, eller moroskapet. Inn i norgesmesteren sin bil, nemlig Roar Hauge. Det skjer ikke så altfor mye her. Dette er jo toppsjiktesjåfører i Norge, folkens. Så de er veldig snille med hverandre og bra. Roar Hauge tar en sleipen på ytterkant av Eidsæter der. Eidsæter må gi fra seg den plassen. Luffe, derimot, vil ikke gi fra seg. Norgesmesteren opp på femteplass. Vi er straks ferdigkjørt. Første runden, det er Valbekken og Østrengen som leder. Østrengen får en bedre utgang enn Valbekk der. Ligger i slippen. Er det nok til å gå foran Valbekk? Thomas vet akkurat hvordan han defender. Ligger på en straight linje der. Og går sakte, men sikkert utover når Østreng går opp på siden. Østrengen bremser seint. Valbekk også, men det er ikke noe. Valbekk holder den plassen. Gir ikke ved dørene, godeste Plogen fra Grimstad. Østreng fortsetter å jage Valbekk, han. Vi har kommet til midtpartiet i denne løypa. Og gjør Valbekk, ja, han var ute på sanda der, men det holder ikke. Da spørs det om Østreng tar den på denne berømte langsletta. Egentlig det eneste stedet hvor man kan kjøre forbi. Denne gangen fikk Valbekken en bedre utgang, så stillingen står seg. Vi er inne i bilen til norgesmester. Han ligger rett bak disse tre pallplasseringene nå. Sandåker på tredje, og så er det Østreng og Valbekken som leder foreløpig. Roar gir alt, han.
og kommer litt feil inn i svingen, får litt sleng der, og det er for mye. Norgesmesteren går på en krasj, og var på fjerdeplass, detter 10 plasser ned til 14. plass, og har fått skade på forskjermen. Dette er krise. Jeg kan fortelle at skaden har Roar valgt å ikke bry seg om. Han skjønner at han må bare kjøre med den skaden til han skal pitte på rundt runde 12, 13, 14 kanskje. Ja, 12 og 13. Men han går i hvert fall ikke i pitt. Men det er synd. Synd for Roar Auge. Luffe tok jo over plassen til Roar når Roar spant. Og Luffe har nå draget på de foran. Det er tydelig at i dag så er fjerdeplassen litt grann... Ja, det henger litt noen demon over fjerdeplassen. Luffe spinner han også. Fjerdeplassen ned til 13. plass. Roar Hauge er fortsatt bak Luffe. Det skyldes jo at Luffe kom seg unna skade, mens Roar har skade på skjermen. Så hans runder blir litt dårligere. Men det er hyggelig at disse to gutta som lå etter hverandre, ligger fortsatt etter hverandre. Vi er på runde 3. Vi er foran og ser på Østerengen og Valbekken igjen. Valbekken misser helt klart den svingen, noe som gjør at Østerengen er opp på siden. Valbek kan ikke gå defensiv, for der befinner Østerengen seg. Nå må vel Østerengen ta over denne plassen. Bak der så ligger jo Sandåker, men han velger vel bare å la disse to krangle. Svingen kommer der. Valbekken går rundt, men ikke nok. Østereng opp på førsteplass. Valbek andre. Kenneth Sandåker ligger og koser seg på tredjeplass. Fighten mellom Valbek og Østereng, den er langt ifra over. Østerengen hadde en grei utgang der, men her gjør Østerengen en liten tabbe. Han får en bitteliten sleng på bilen blant annet, og kommer seg ut til sandfella. Det var Valbekken nå, men ikke så mye. Valbekken tar svingen og kommer seg akkurat forbi Østereng der. Og vi har plogen fra Grimstad opp igjen på førsteplass. Minner jeg om at bak disse to som driver og fighter her, altså Østerengen og Valbekken bruker jo dekk som bare det, og bensin og alt mulig. Her ligger Sandåker bare og koser seg, ligger i slipstrimmen, sparer bensin, og er en kløpper på å spare dekk. Så dette er nok planen til Sandåker. Vi forflytter oss til runde 5, hvor vi er i bilen til Andersen. Og Andersen får en bedre utgang i den siste svingen før langstrekka enn No Man, og ligger også da godt i slippen. Vi ser jo han tar innpånd og innpånd. No Man velger ikke å gå. Ja, jo, han gikk defensivt, men så ville han ikke gå mer, så gikk han ut igjen. Og No Man rett og slett bare gir opp plassen til Andersen, skjønte at det ikke er lurt å fighte denne her. Andersen opp til 7. Vi er på runde 7, Sindre Strand, siste svingen før sletta. Går litt langt ut der, men ikke nok til at det skal være mye. Jo da, det ble det. Igjen skal vi gå og vise litt bilde. Vi husker fortsatt denne bilen som var langt ut på gresset. Vi skal se på Sindre sitt nå. Her har vi Sindre. Det er så på det lengste. Han er utenfor linja. Og vi ser han er ikke utenfor den blå linja. Han... er jo langt innen, han er jo en meter innenfor denne andre, altså som den som var ute på gresset som gikk for penalty, og det var en som var helt ute på blå linja, husker vi fra C eller B-greiene der. To andre som har vært mye lenger ut, som ikke har fått penalty, men Sindre får penalty her altså. Det ser ut som han er på vei ut, men han er ikke det altså, for her begynner han å svinge inn igjen. Dette er feil i penalty-systemet. Synd for Sindre, men that's life. Det er like før Sindre skal avtjene sin penalty, 0,5. Bak seg har han jo Solberg. Foran seg har han ligget fint på Eidsæter. Penaltyen er jo allerede i begynnelsen her, og det er kjedelig. Og Solberg stikker jo
lett forbi, og Sindre mister én plass bare. Grunnen er at det skjedde noe bak her, og det skal vi gå inn og se på. Vi ser Sindre Strand foran her, som han fortsatt ikke. Både Andersen og Nordmann hadde jo gått forbi Sindre på den penalty-tiden der, tror jeg. Men det skjer jo noe her. Andersen først og fremst, som da gir på for tidlig og kommer ut og får sleng. Skikkelig sleng. Nordmann er i dirty air og har jo også da dårlig grep pga. han er inne på gresset der. Men vi ser jo igjen at det er ikke noe penalty her. Og jeg må jo bare gå tilbake igjen og se, var han utenfor da? Andersen stikker av der, får sleng på bilen. Her er det greit at det ikke er noe penalty, men denne zonen som alle får penalty på, hvor er han den? Han er ute på gresset. Ikke noe penalty på Nordmann. Det burde det være, sånn at Ståle Jensen kunne ha kommet videre oppover. Vi er inne og ser på Eriksen sleng. Her ser vi at han har fått skade foran, bak og på begge venstre hjul. Og han er jo da såpass oppegående at han skjønner at her er det bare å gå i pit. Førstemann inn i pit etter 8 runder, Eirik Andersen. Runde 9, Ståle Jensen har god heng på Nordmann Island. Har tatt den igjen, selv om Nordmann ikke fikk denne penaltyen han burde hatt. Og Nordmann burde vel også ha defendet her, det gjør han ikke. Han skjønner at Ståle har den. Prøver han på en undercut. Nesten. Gir heller Ståle en liten push, sånn at Ståle får bedre fart. Skal du være litt forsiktig med Nordmann, for at det kan hende at den pushen er nok til at Ståle får sleng på bilen. Så en plass opp på Ståle Jensen. Lenger bak i feltet så er det Luffe og Husabergen som krangler litt rann, på en enskapelig måte. Dette er jo nok slipp dette til å gå forbi. Husabergen velger å ligge slippen til Refsti i stedet. Klarer Husabergen å holde Luffe unna? Luffe har innsvingen. Nei, Husabergen velger å slippe den forbi. Godt tenkt av Husabergen, som ikke drikker karsk på 2 dager. Allerede i neste runde så har Luffe fått opp teften på Refsti. Jageren Refsti blir kanskje litt forstyrret. For går alt for dypt ut der. Her i sandfella. Det gjør at bilen går saktere, og Luffe kan fint koste seg forbi. Og Refsti må også opp på gresset der, noe som gjør at Husabergen kan gå på innersida. Det gjør Husabergen. 2 plasser på Refsti der altså, takket være denne fordømrede sandfella. Vi er på runde 12. Ståle Jensen, Gjeving, sådan. Kutter veldig der, men klarer seg. Sindre er ute på gresset og må gi plassen til Ståle. Ståle fra 7. til 6. plass. 2 av Racing Lab-sjåførene leder løpet, Valbekk og Østreng. Valbekk på 1. plass så langt. Østreng er rett baken her. Her gjør Valbekk en bitteliten feil. Kommer litt for langt ut. Østrengen går på innsida. Og har nå 2 svinger på innsida, noe som gjør at Valbekken rett og slett skjønner at det slaget er tapt. Og Østrengen går opp på 1. plass. Valbekken gir seg ikke. Vi følger godeste Sandhok i scenen. Valbekken jager Østreng. Østreng blir nervøs, gir på litt tidlig. Og kommer da i sandfella, noe som gjør at Valbekken stikker på innersida. Valbekken opp på 2. plass. Disse 2 har kjempet mye. Kenneth humrer og ler, for han vet at han har spart mye på dette. Både fuel og kanskje dekk. Vi skal se litt på dem. Valbekken har rødt framdekk, lite fuel, under 0,5%. Kenneth Østrengen har rødt dekk, enda mindre fuel. Mens derimot Sandåker har fortsatt bra dekk foran, grei dekk og masse fuel. Så denne fighten mellom Østreng og Valbekk, de er jo til og med teammates, de burde ha pratet litt mer sammen. Selv om Østrengen og Valbekken har helt ferdige dekk foran, mens Sandåker har litt rann igjen, så går Sandåker inn. Han får følge av flere her, Eidseter blant annet.
Solberg går også inn. Ståle Jensen går inn. Vi skal la dette bare gå litt, så ser vi øverst, så ser vi jo hvem som ikke har gått inn. Rett og slett, og det er fire stykker som velger å ikke gå inn, hvis jeg ikke husker helt feil. Østrengen, Valbekk, Nåmann og Nørve. Leda jo over Sandfield. Skal vi se, Sandfield er ute der. Og ute et stykke foran Eidsæter. Det skyldes jo selvfølgelig at det er mye mindre bensinfylling på Sandåker. Det som blir spennende nå er å se om Sandåker da, på grunn av denne kortere pitstoppen og bensinfyllinga, har klart å komme seg helt opp eller forbi Østrengen og Valbekken. Runde 14, Valbekk og Østreng. Nå må de i pit. Vi får følge av Nåmann og Nørve selvfølgelig. De går inn der i pit. Vi går ned til Sandåker som ligger på femteplass, har vært i pit. Kommer han ut foran gutta, Østreng og Valbekk. I så fall er det jo en genistrek som vanlig av godeste Sandfield. Vi ser Østreng har brukt mer bensin enn Valbekk øverst der. Nørve har spart en del på bensin. Der begynner Østrengen å fylle bensin. Han skal vel opp til 55, nesten 60%. Nørve. Der går Sandaker ut. Og der ser vi Østreng og Valbekken. Sandaker er 3-4 sekunder foran. Og dette er jo dette er suverent kjørt av Sandaker. Fantastisk. Eidsæter og Andersen. Andersen er jo oppi her på grunn av at han skiftet dekk tidlig, så han har brukt mye av de nye dekka sine. Han fikk jo den skaden allerede i begynnelsen. Men Eidsæter gjorde jo samme som Sandåker. Valgte å gå inn en runde tidligere enn Østreng og Valbekk. Og den fightinga til Østreng og Valbekk har kostet såpass mye i bensin at de er nå på fjerde og femteplass. Sandåker og Eidsæter leder løpet. Vi følger Valbekken for Østrengen, går jo forbi Andersen. Østrengen har en mye bedre dekk enn Andersen, og Andersen vet at Valbekken også kommer til å komme her. Andersen legger seg langt ut, og det Andersen gjør nå, det er så fair play. Han bremser opp, sånn at Håvard og Thomas kan få fighte, mens Andersen har jo ikke en sjanse med de dekka som var der. Skal det også sies at det har vært litt sånn diskusjoner mellom Valbekken og Andersen ellers, hvor Valbekken mener at Andersen skal gi fra plassen på grunn av akkurat sånne situasjoner som dette her. Det var ikke alle enige, og Andersen måtte ikke det, men han valgte å gjøre denne gangen her, så ja da, klaging kan lønne seg, Thomas. Så er vi inne på Eirik igjen. Han begynner å få slitende dekk. Han fylte jo ikke bensin på første stoppet sitt, så han må en gang til inn. To pit på Andersen altså, og han må bare stå i pitten der og se at bilene bare suser forbi den og kommer nok ut ganske så langt bak. Ja, kommer det ut bakerst, vil jeg tippe. Det gjør det. Vi er inne hos Husabergen, som har en fantastisk bra utgang før Langsletta. Han og Nåmann blir jo nemesiser i dette løpet. De kommer til å ha masse gode fighter sammen. Akkurat her er det Husabergen som tar inneren. Nåmann gir seg ikke, men se på dette, gutter. Dette er fin kjøring, dette. TV-kjøring, gutter. Meget bra. Nåmann må slippe opp bremsen litt for å holde plassen. I fjerde svingen hvor de kjører side by side. Og der var Nåmann fortsatt foran. Fantastisk bra fight, gutter. Meget bra kjørt. Gøy å se på. Fortsatt med Husabergen og Nåmanns Island. De jager hverandre, som jeg sa. Det er jo to nemesiser, eller to kamerater, som kjører her. Nå skal vi følge dem faktisk en liten stund, for hvis jeg ikke husker helt feil,
Så blir det litt spennende kjøring her også. Husabergen litt langt ut der. Det er Sindre som vi ser i forkant her, Sindre Strand. Over det hvite lidda, men det skal ikke gjøre noe det. Husabergen jager. Nordmann var ute på gresset, men han fikk faktisk en fin turning på grunnen av det. Så er det denne berømte, oi, Husabergen. Det er langt ut. Blir det taxiskilt? Ja, det blir det. Da vet jeg om en trønder som sitter og banner på trøndersk. Det er surt. Men løpet er langt ifra over, USA. Kjør på. Husabergen har ikke tatt penalty-en sin enda. Han jager jo no man, for han ville jo være nærmest mulig. Kommer litt langt ut der. Får slengt på bilen. Men se på den saven der, folkens. Den er ikke lett å klare. Fantastisk save av Husabergen. Og der serveren penaltyen sin og blir kjørt forbi av Nørve. Han er jo selvfølgelig, Husabergen er selvfølgelig veldig fornøyd med at han redda den slengen, men han er jo selvfølgelig oppgitt over seg selv, både for penaltyen og slengen. Vi får se om han avanserer noe her. Nørve nå på 10. plass altså. Vi skal se litt på fronten, det vil si 3. og 4. plassen, Østreng og Valbekken. Valbekken fikk en god utgang, og dette skal være nok det for at Valbekken skal ta Østreng på innersida. Ikke noe defending her, men jeg synes det er rart at Østreng ikke defender der. Det kan hende at de ligger og prater sammen. Ikke ligger og prater sammen. Det var ikke ment. Det var ikke ment på den måten. Det kan hende de sitter og prater sammen, og at de ligger såpass nærme for å hjelpe hverandre både med fuel og dekk. Og tar og bytter litt plasser. Vi tror at det er det de gjør, at de faktisk samarbeider litt her. Velger litt om hvem som skal dra løpet. Eidsetter har, skal vi se på dekka til Eidsetter, nei, det er ikke det det er noe gærent med. Eidsetter har rett og slett bare kjørt litt grann dårlig. Valbekken og Østrengen begynner å ta godt innpå. Nei, spotter vi litt nerver hos en postmann fra Sunnmøre her. Inne på 7. plassen, som innehas av Luffe, som jager Ståle Jensen. Ståle Jensen får litt slengt på bilen der, nesten samme feil som jeg gjorde. Og der får den enda mer slengt. Det betyr at Luffe har en bedre speed enn Ståle, og tar over den plassen der. Ståle er bare nødt til å gi opp den. Og der er vi alle sammen glad for at Ståle ikke snurret og gikk i veggen, for da hadde vi opplevd dagens første og antageligvis siste rage quit. Bra kjørt, Ståle. Så er vi inne hos 9. plassen, No Man Island, som jager Sindre Strand. Sindre har vel ikke hatt den... Jeg har sett Sindre mye bedre enn dette her. No Man satser alt, går litt over kurven. Og har et godt drag på Sindre her. Og dette er vel en overtake, så lenge ikke Sindre defender. Det gjør ikke Sindre. Her er det jeg som ikke har skjønt noe. Ikke jeg hadde defendet der, men sånn er det. No Man's går opp til 8. plass. Sindre går ned til 9. Vi har gått nedover på lista, for der finner vi Norgesmester Roar Hauge, som nå har satt opp farten ordentlig, jager Husabergen og Nørve. Det er jo tross alt en Norgesmester vi prater om her, så skal vi få se noe Norgesmester-aktig her nå. Vi gir Husabergen en liten snert på baken der. Husabergen gjør en feil! Og Roar stikker forbi. Roar tar double overtake. Der har du altså det sitt og vent jag, men sitt og vent stress dem opp.
Roar Hauge stressa jo faktisk disse to gutta mer enn han stresser damene på Tinder. Vi skal se litt tilbake på Husabergen der. For Husabergen får jo stress av Roar, og jeg tror han glemmer å bremse her. Nerve går inn, men se at Husabergen kommer, nerven må kaste seg vekk. Og Husabergen fortsetter å kjøre, og da tenkte jeg, nei, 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 Husabergen. Dette er ikke bra. Her må jeg dele ut straff. Du har allerede to dagers karskforbud. Men du, Husabergen vil ikke ha mer karskforbud, så han slipper på gassen og lar Nerve få tilbake plassen. Han skjønte at dette var gærlig. Så det er kun to dager karsk. Stopp på Husabergen, for det var fair play av deg. Vi må inn og se på Nerve sin reaksjon der. Den er jo ganske så... Skal vi se, der. Nerve kjører her, aner fred og ingen fare. Og går ut, skal inn, og så ser han kommer og kaster seg. Oi, oi, oi. Det var kjapt tenkt, Nerve. Det er ikke alle som regner med at det skal komme noen der. Det er ikke alle som klarer å se i bakspeilet samtidig som du er i svingen. Bra kjørt, Nørbe. Albecken har et godt heng på godeste Eidsæter og får en bedre utgang der. Og dette er jo nok til at Albecken skal kunne gå på innersiden av Eidsæter. Eidsæter går derfor defensiv. Det er sånn jeg mener at det skal gjøres her. Men Valbecken bremser allikevel veldig mye senere, og Eidsæter velger også å la den gå. Valbecken opp til andreplass. Eidsæter tredje, og Østreng på fjerde. Så langt her ligger altså disse Racing Lab-biler, tre på rad. Husabergen ga jo plassen tilbake til Nerve, men det betyr jo ikke at han kan ta igjen Nerve og gå forbi igjen det, og det er det han prøver på. Nerve vet at Husabergen kommer og treffer litt gærlig i svingen der. Noe som gjør at Husabergen har en bedre fart ut av svingen og går forbi Nerve. Fin overtake av Husabergen. Opp på 11. Nerve ned på 12. Vi så jo sted at Valbekk gikk forbi Eidsæter. Nå ligger Østreng og jager Eidsæter. Østreng vet jo at han må forbi Erling for at han skal kunne klare eventuelt å ta igjen Thomas. Og han prøver, der fikk han en invite, det er ikke så nøye. Og Østrengen går for en flott dive der på innersida. Men han har utersida her nå, så nå kommer Eidsæter fortsatt til å være foran. Dette er TV-kjøring, gutter. Dette er fantastisk. Diveren her, han diver ikke her, nei. Han jager, og Erling er like stressa som når han skal levere all posten, postkortet til jul. Vi er inne på runde 26. Vi kjører vel ca. 28 runder. Jeg har lyst til å vise litt fram på dekka på disse tre. Thomas Valbekk leder jo. Thomas fikk på seg en penalty der. Den skal vi... Det er surt. Vi ser på Østrengen. Har greit, har litt dekk igjen fortsatt, har til de to rundene. Eidsæter har enda bedre dekk. Og Valbecken, som har penalty, har allerede røde dekk foran. Det er surt, Valbecken, den penaltyen. Vi skal gå tilbake og se om det var penalty, eller om det var feil, sånn som det har vært tidligere. Her har vi stillbildet av Valbecken, det lengste han er utpå. Og nei, dette er ikke penalty. I hvert fall så er det penalty på mange andre, sånn som vi har pratet om tidligere. Det er, Valbecken er på vei inn igjen her nå. Han er vel antageligvis borte, det er ikke penalty. Hvis det er den blå linja da som skal gjelde, noe som har vist seg. Og folk har kjørt på blå linje tidligere, og med begge venstre side hjulene, og ikke fått noen penalty. Så Thomas, dette er, skal ikke være penalty. Men sånn er det i dette, holdt på å si spillet, jeg mener simulator selvfølgelig. Vi må gå litt tilbake i tid, for jeg ble oppmerksom på denne senere. Vi er på lap 24, vi ser Efsti.
Vi prøver å få med oss alle overtaka, og Refsti har bedre fart enn Nørve her. Tør Refsti å bremse seinere? Ja, han tør det. Klarer han det, ja? Ja da, ja da, ja da. Nydelig kjørt av Refsti. Nørve var på 12. plass, nå på 13. Refsti opp på 12. Norgesmester Roar Hauge har jobba seg opp fra sisteplass og er nå på 10. Og har en god slipp på Sindre Strand her. Dette skal være nok. Sindre går ikke defensivt. Han gjør jo aldri det, egentlig. Det vet Roar. Roar gir ikke Sindre mye plass. Sånn at han er sikker på at han kan ta en clean og fin overtake. Norgesmester Roar Hauge nå på 9. plass. To runder igjen. Vi har kommet så helt fram i fronten. Der har vi kapteinen vår, Sandåker, som har kjørt et fantastisk bra løp. Det er final lap, så han vet at han går i mål nå som vinner, så lenge han ikke spinner. Og det klarer du nesten ikke å gjøre på sletta her. Kapteinen vinner. Gratulerer, kaptein, med et meget bra løp. Eidsæter stykket bak, faktisk. Men Eidsæter har også kjørt meget bra, spart på dekk. Østrengen rett bak Eidsæter. Valbekken også da på fjerdeplass. Brede Solberg hang litt etter disse fire her, men kom seg inn på en veldig bra femte. Luffe på sjette. Ståle Jensen som krangla litt med Luffe, men det gikk bra. Sjuendeplass. Noman rett bak Ståle. Roar Hauge på niendeplass. Nesten så tok jeg Noman. Sindre Strand på 10. Og her kommer Husabergen over mål. Sist vi sjekket, så hadde Husabergen gått i mål. Så nå følger vi da Refsti og Nørve på siste innspurten. Nørve jager Refsti. Og vi får se hva som skjer her. Refsti safer ganske bra. Og er ikke over hvit linje engang. Litt grann over hvit linje det var. Men hva skjer? Refsti får en penalty, så 12.-plassen blir til en 13.-plass. Nørve, det blir jo et sekund, den penaltyen der. Men jeg tenkte at dette stemmer jo ikke, for han var jo ikke over denne greia vi skal se igjen. Han var jo ikke over hvit linje engang. Men jeg har funnet ut hva det gjelder. Det gjelder den. Hvis vi går da til cirka der. Nei, der kan vi ta den. Så går vi og ser på den. Han er faktisk over da pit entry line. Det er derfor også penalty kommer så seint. Så han er over den. Og det gjør at dette, han får dette halvsekundet, som gjør at Nørve, som ligger bak, vil smette forbi. Nørve ligger jo der og ser Refsti får det og tenker yes, 12. plass på meg. Etter der på 14. plass, med litt uflaks i dag, Odeste Andersen. Fastest lap, Thomas Valbekk med et 23.9. Meget raskt kjørt. Dette, gutter, er knallbra. Kåringer når det gjelder A-finalen, den ble ikke like lett. For det er ikke så store sprik her med tanke på hvor mange overtakes, eller altså hvor mange plasser du har gaina eller tapt. Jeg har gaina flest plasser, så vi er to spillere i dag som da er driver of the A-final. Og det er Erling med tre overtakes, starta på 5.-plass og havna på 2. Og det er Solberg med også tre overtakes, starta på 8. og havna på 5. Det er mest overtakes, altså. Eller forbedring, da. Ikke mest overtakes, men forbedring, disse to. Så jeg har kalt dem driver of the days med tanke på A-finalen. Solberg og Eidsæter, altså. Når det gjelder tap av plasser, så er det også litt vanskelig å si, egentlig. Roar er jo den som hatt mest uflaks i dette løpet. Men han starta jo på 6. plass og havna på 9., så han fikk 3 minus, for å si det sånn. Men han var jo nede på 16. og kjørte seg opp igjen, så det er jo veldig uflaks der. Sindre også, 7. og starta på 7., havna på 10. Og så til slutt er det vel også tre tap, eller tre runder, tre plasseringstap på Valbekken.
som starta på første og havna på fjerde, men Valbekken, ja, uflaks der. Altså, han hadde jo den penaltyen som ikke var penalty, og at han og Østrengen fighta for mye, sånn at dekka blei borte. Så de tre, da. Valbekken, Hauge og Sindre, det er dagens unlucky i A-finalen. Bestemt av ikke meg, nei. Det var bestemt av 264 mennesker rundt omkring i verden som har sett på dette og funnet ut det. Og meg. Vi har også en driver of the day som ikke er kåret enda. Og det er har vært Jeg har vært litt usikker. Jeg har det. Men jeg har falt faktisk på spilleren som kom seg videre fra C-finalen. Og så kom han seg videre fra B-finalen. Og gjorde det helt respektabelt i A-finalen. Vi snakker om Refsti, som i dag har kjørt veldig lenge. Og kjørt bra i to av tre, ja, tre av tre løp. Vi må si det. Du har kjørt bra i siste løp på Refsti, men der møter du mye hardere motstand, selvfølgelig. Så kan man si at ja, men det er urettferdig at han får det. For hvis la oss si Kenneth Sandåker, da, hadde starta i C-finalen, så hadde han også kommet seg videre. Og så hadde han kommet seg videre fra B-finalen, det er ganske så sikkert. Og så hadde han kanskje da vunnet også A-finalen. Så det er litt ureff... Men altså, det er en stor prestasjon. Det er det. Så jeg velger å gjøre det på den måten. Driver of the day, Refsti, gratulerer på det. Det er ikke så mye mer å si. Når jeg er ferdig med å prate og vise det stygge trynet mitt her, så kommer det litt opp fra simracing og slike ting. Gå gjerne inn på siden der, gutter, og støtt da simracing, norsk firma, og setter både jeg og dem stor pris på. Videre så skal jeg fortelle at jeg jobber med et Excel-ark som Det er litt morsomt. Det har med online sport å gjøre. Ikke sport, da, men altså lobbykjøring. Denne daily A, B og C. For jeg har gått gjennom de aller fleste, jeg håper jeg har fått med alle, av dere gutta. Og sett hvordan dere har gjort det i forhold til mange løp dere har kjørt. Hvor mange vinster dere har, hvor mange topp fem dere har, slike ting. Og så har vi satt det sammen og funnet ut altså det som kommer opp, er f.eks. Sindre Strand er på plass nummer tre i Norge når det gjelder topp fem. Men det blir jo forhold til hvor mange løp han har kjørt. Det er ikke alle dere som er med der pga. noen av dere har kjørt to eller tre dailies og én vinst. Ikke sant? Og da er det jo best i Norge teknisk sett med tanke på prosent. Så det går jo ikke. Så jeg har satt en grense på dailies. Så hvis du ikke er med på lista, så er det pga. at du har kjørt for lite dailies. Det er en litt artig sak å kjøre på. Jeg har også lagt inn Rory Alexander i den lista, sånn at vi ser Han har jo klart kjørt mest dailies av alle. Så da kan dere se litt hvordan dere stiller dere i forhold til han også. Den lista kommer ut som en video om ikke så altfor lenge. Det har ingenting med saken å gjøre. Du er ikke best i Norge bare for at du er øverst på én av de kategoriene. Det blir mange kategorier, da. Så det er bare litt sånn morsomt hvordan du står i forhold til de andre gutta. Og kanskje gir deg en liten push på å kjøre litt mer dailies, for det er veldig gøy der også. Spesielt hvis du kommer opp til A, eller A pluss, for da begynner det ofte å bli litt bedre. Ikke så mye dirty driving. Takk for at dere har fulgt med på denne sendinga. Det har vært veldig gøy å lage dette. Det tok litt lengre tid enn vanlig. Det beklager jeg på det sterkeste. Men det er mye jobb, dette her, altså. Jeg har sittet nå ja, i hvert fall en 6-7 timer med dette her. Og skrive opp incidenter og funnet ut Prøvd å få med meg alt. Håper jeg har fått med meg alt.
alle incidenter og alle overtakes. Men det er mye jobb i det, derfor er det ikke alltid det passer å ta det med en gang løpet er ferdig. Så jeg håper at dere ikke blir deppa for det, at dere heller er glade for at det kommer omsider. That's it. Nå tror jeg jaggu jeg skal jekke meg en birra og sette meg og se på TV. Takk for meg, gutter. Takk for følget. Og Sardegna, møkkabane for meg. Men jeg kommer tilbake. Om det blir sterkere tilbake, ja, jeg kan sånn. Nå gidder jeg ikke å prate mer. Takk.